Overall 51, det er ikke så mye mer å forvente, egentlig. Grei pace, 53. Litt lavt på skudd, 24. 24 skudd. Ja, og så. Passning i 32, litt lavt, kanskje. Dribling i 31. 51 forsvar, det er greit. 51 i fysikk, det synes jeg var litt lite. Hvis du var med meg, Magnus, da... Det var greit kort for å være det første. Det var greit, jeg er fornøyd med det. 64 i fart, det er jo... Det er greit, hva hadde Philip? 53. Ja, ah, det er stemt. Fysika? 51. Ja, ah, ok, det er ganske mye mindre. 48. Skudd, 45. Jeg synes jeg har blitt litt bedre på skudd i hvert fall, men 45 er greit, det. 49 passning, sentral midtbane, det burde vært lenger opp. 54 dribbling, det... Ja, det kan jeg leve med. 35 forsvar, det er jo ikke særlig stert, men... Står det at det er SOM, altså offensiv midtbane, det er jo i hvert fall helt feil. 35 forsvar der, bra første coach, synes jeg er ganske fornøyd. 52, jeg skulle ikke klage. 54 rate, 75 tempo, 43 skudd, 50 passning, 56 dribbling, 48 forsvar. 48 forsvar for en venstre... Ja, for en forsvarsspiller, det er kanskje ikke så god. Så bra. 51 fysikk, det var litt lavt. Nei, altså, jeg... Jeg er ikke veldig fornøyd, det er jeg ikke. Altså, det eneste som kan stemme her er jo farten min. Men resten er veldig lavt. Dette er første gang jeg er på FIFA. Diving 55, handling 55, kick 52. Jeg synes all-over rating 53 er litt lavt i forhold til statsa mine, altså. Posisjonering 53. Er det her speed? 22? Ok. Reflekser 54. Ja, jeg synes det er helt greit for å være første gang inne.